Hei, jeg Jørn Ørehagen Sunde, og jeg professor i rettshistorie ved Universitetet i Oslo. Det vil si at jeg jobber med rettens historie, og jobber først og fremst med norsk rettshistorie i en europeisk sammenheng de siste 1000 år. Og i dag så skal jeg ha et foredrag om en av de store hendelsene i norsk rettshistorie, de Kaspersske barneloven av 1915. De var de første på sitt område. Og jeg skal belyse virkningen av dem med å plasserer de i mellom to skuespill av Oskar Bråten, nemlig Ungen fra 1911 og Den store barnedåpen fra 1925. Jeg vokste opp i en liten bygd på Vestlandet på 1970- og 80-tallet. Og den gangen så var ungdomslagshus og ungdomslagsrørsla en viktig arena for underholdning. For et hvert ungdomslagshus, med respekt for seg selv, de hadde også en teatergruppe. Og mor mi er veldig stolt over å ha både spilt Hønse Lovisa i skuespillet Ungen av Oskar Bråten fra 1911, og senere Alfilde fra skuespillet Den store barnedåpen, og skrevet av Oskar Bråten fra 1925. Og de to stykker og de to rollene er helt ulike. Fordi Ungen fra 1911, det er et nitrist stykke om arbeiderklasse kvinner i Oslo og deres skjebne når de fikk barn utenfor ekteskap. Den store barnedåpen derimot fra 1925, det er en komedie, selv om den handler om akkurat det samme, arbeiderklasse kvinner i Oslo som får barn utenfor ekteskap. Men i mellom disse to skuespillene ligger det en skillsettende hendelse, nemlig de Kaspersske barnelovene. Gjennom de lovene så ble barn født innenfor og utenfor ekteskap likestilt. Norge var det første landet i verden som fikk en slik likestilling av barn født innenfor og utenfor ekteskap. Og dette var et viktig steg for å forandre det som Kasper, Johan Castberg selv beskrev som 1000 år med urettferdighet. En urettferdig behandling av de kvinner som fikk barn utenfor ekteskap og de barna de fikk. Og det jeg skal gjøre i foredraget er altså å fortelle kortversjonen av denne historien om 1000 års urettferdighet, og hva de Kaspersske barnelovene kom til å si, som en forklaring på hvorfor disse to skuespillene av Oskar Bråten, bare skrevet med 14 års mellomrom, er så ulike. Og da må vi jo tilbake til begynnelsen, for ca. 1000 år siden. For det er med kristning av Norge, med kristning av samfunnsverdiene, at en får et skille mellom barn født innenfor og utenfor ekteskap. At det er på da tidspunktet vi begynner å få en kristne og samfunnsverdiene som også gjør at vi får kristne lover, da ser vi av at du både på Østland og Vestlandet på dette tidspunktet får helt nye regler som vi kaller for kristenretter. Det er rett og slett reglene for hvordan lever en kristen livsførsel. Og sentralt i disse reglene står det at du kan ikke drive med frille levnad. Du skal gifte deg, ha bare en partner, og kun ungene født i ekteskap tar arv etter foreldre. Altså et klart skille mellom barn født innenfor og utenfor ekteskap, og en klar favorisering av barn født innenfor ekteskap. Men selv om utgangspunktet var veldig klart, så ble ikke dette skillet så strengt praktisert. Kirka var egentlig ganske lemfeldig i mellomalderen når det gjaldt disse tingene. Årsaken var jo at prester selv, veldig lenge, selv drev med det de kalte for frillelevnad. De hadde altså en samboer som de ikke kunne gifte seg med, fordi prester skulle egentlig leve i sølibat, men som de bodde i lag med og hadde barn med. Dette var helt vanlig i Norge fram til begynnelsen av 1300-tallet. Og noen av disse presterungene, født utenfor ekteskap, skulle senere, med pavlig dispensasjon, selv bli prester. Sånn at kirka hadde selv sine svin på skogen, og praktiserte derfor dette skiljet ganske så lempeligt. Og dette ser vi også i lovene. Der hadde de et veldig pragmatisk forhold til barn født innenfor og utenfor ekteskap. For eksempel i den eldre Gulatingsloven, som gjaldt på Vestlandet, så står det eksplisitt at hvis to stykker lever i lag og har barn sammen, uten å være gift,
så etter 20 år så regner rett og slett ungene som født innenfor ekteskap, selv om foreldrene aldri har vært gift. Rent pragmatisk. På samme måte som du etter 20 år kunne hevde eiendom du brukte, kunne du rett og slett hevde retten til å være født innenfor ekteskap og dermed ta arv etter foreldrene dine. Rent enkel praktisk regel. Slike regler hadde en også på andre felt, for eksempel, så hvis en far ønskte at barn født utenfor ekteskap skulle ta arv etter han, så kunne han sette de på kneet sitt, lyse de i kull som det hengte, og straks ble de regnet som født innenfor ekteskap, uansett hva deres opphav måtte være. Så kirka var ganske lempelig, men alle var ikke like lempelige i mellomalderen. Og de som var strenge på skilje født innenfor utenfor ekteskap, da var menn med eiendom. Først og fremst familieeiendom, odelsjord, som skulle overføres fra en generasjon til en annen. Men sitt store dilemma opp gjennom historien har jo vært at de kan ikke vite sikkert hvem som er far til da barnet en kvinne bærer fram. For å oppnå sikkerhet så har han ofte løst problemet med å lage regler for å kontrollere kvinners seksualitet. Og dette ser vi også reflektert i de gamle mellomalderlovene. Fattige kvinner kunne etter den eldre gulatingsloven, altså denne loven som gjaldt på Vestlandet, de kunne gifte seg med hvem de ville, når de ville. Og det er egentlig logisk, for de hadde ingen eiendom, så ingen var særlig opptatt av hvem de gifte seg med og fikk barn med. Kvinner med eiendom derimot, de gifte seg med dens foreldrene bestemte etter den eldre gulatingsloven. Og det er jo selvsagt fordi foreldrene har en stor interesse i ekteskapet. De ønsker å gifte vekk dotteren sin med noen som gir eiendom tilbake, slik at hele ekteskapet i verste fall blir et nullsumspill for foreldre til jenta. I beste fall så får de mer inn i ekteskapet enn de gir ut som medgift med dotteren sin. Kvinner hadde egentlig ikke engang samtykke rett etter den eldre gulatingsloven. Den kommer først senere uten at vi sikkert kan vite når, men i alle fall på 1100-tallet. At kvinner skulle samtykke til ekteskap, både de som var fattige og de som var rike, det er en regel som ikke ble innført før på 1260-tallet, og ble virksom virkelig fra 1270-tallet. Men da har du jo mistet kontrollen med kvinner og ekteskapsinngåelse, og dermed med eiendomstransaksjonene, så da må du innføre en supplerende regel. Så når kvinner fikk rett til å bestemme selv hvem de skulle gifte seg med, så lagde hun en regel om at hvis de bestemte seg for å gifte seg med noen andre enn da foreldrene ville, så stod de fritt til da, men da mistet de retten på arv etter foreldrene sine. Og da ser vi virkelig hvor tett spørsmålet om giftermål og eiendom var til hverandre. Men hva så med dette med seksuell omgang utenfor ekteskap? Hvorfor er det et problem? Jo, du må ha et totalforbud mot det, og bare tillate seksuell omgang i ekteskap, fordi da og bare da kan du være ganske sikker på at barnet som blir født er rette arving til odelsjorda, fordi det er en arving etter de som har sete på gården i generasjoner før barnet blir født. Og det er også da som gjør at det er kvinner som ikke er jomfru, fordi hun har fått barn utenfor ekteskap før hun gifter seg, da kan du ikke helt være sikker på at hun først, at den arvingen som hun senere fører i ekteskap, virkelig er et resultat av et samleie med ektemann, og dermed at ungen er arving etter de generasjoner som har sett på odelsgården tidligere. Slik er det at dette skillet som kirka innfører, men så den oppfører seg ganske lempelig i forhold til, det blir veldig strengt praktisert, men ikke av kirka, men av menn med eiendom i mellomalderen. Derfor er det om lag for 1000 år siden at dette skillet barn født innenfor og utenfor ekteskap blir så fryktelig viktig og skal begynne å avgjøre kvinnens sosiale posisjon. Da å få barn utenfor ekteskap, da reduserte altså ekteskapsverdien din senere, og da må ha gjort foreldrene rasende. Vi har et mellomalderdiplom fra 1400-tallet, der et foreldrepar fordeler eiendommen sin i mellom sønnene, så sier de klart ifra om at dotteren får ikke arv på grunn av at hun har hatt seksuell omgang utenfor ekteskap, og så står det lagt til noe foreldrene aldri kommer til å tilgjelde. Og det er ikke nødvendigvis synd, og selve seksualiteten de er bekymret for, det er eiendomsspørsmålet som foreldrene er opptatt av.
Men denne lempelige holdningen til kirken, den skulle forandre seg. Og den store forandringen i europeisk rettshistorie, den kommer på siste halvdel av 1400-tallet. Desto nærmere du kommer 1500-tallet, desto mer blir Europa et fryktsamfunn. Det er mange ulike faktorer som gjør at folk blir fryktsomme. Fryktsomme folk blir opptatt av en tøffere strafferett og tøffere straffe, og ikke minst blir de opptatt av høyere moral og bekjempe synd. En av de store tragediene i Europa skal jo skje på 1500-tallet, da en etter oppdagelsen av Amerika tar med seg sykdommen syfilis hjem til Europa. Og hvis en nå tenker på den frykt koronaviruset har skapt i Europa, så kan en ta og gange det med tid og kanskje enda mer, da får du den frykt som syfilis, som en forferdelig sykdom som bryter ned nervesystemet og fører til galskap og så den sikre død, da den frykt denne sykdommen førte til i Europa på 1500-tallet. I dette fryktsamfunnet så leter en jo selvsagt etter forklaring på den elendigheten som en er rammet av, og forklaringen jo, den finner en i Guds straffedom. Og da er noe en kan lese seg til i Bibelen, for eksempel i historien om Sodoma og Gomorra. På grunn av all den synd og den lave moral som fanns i Sodoma og Gomorra, så straffer Gud alle innbyggerne i de to byene. Og det er viktig. Han straffer altså ikke synderne, han straffer alle innbyggerne. Årsaken er at Guds vrede rammer ikke bare synderen, men de som ikke påtaler og straffer synder. Og da blir det en forklaring på elendigheten som Europa var rammet av. Det var for mye synd som ikke ble påtalt og straffet. Og da gjør at du i løpet av 1500-tallet får en stadig større og mer omfangsrik og strafferett i Europa med tøffere straffe. Da gjelder det å ramme synderne hardt slik at Guds vrede blir mildnet. Og den verste forbrytelsen, det er jo da de kalte for den hemmelige forbrytelsen. Da er den forbrytelsen som er vanskelig å oppdage. Nettopp fordi den setter jo samfunnet ut for et større fare for Guds vrede enn den åpenlyse forbrytelse. Det er dette som skaper et paradoks som i dag kan være vanskelig å forstå, nemlig da å rane noen med hjelp av vold og trugsmål. Da ble det straffet mye mildere enn tyveri, som skjer i ly av for eksempel nattemørk og så videre, og som er veldig vanskelig å oppdage. Det er forskjell på den åpenlyse forbrytelse og den hemmelige forbrytelse, der den åpenlyse blir straffet mindre enn den hemmelige. Og en hemmelig forbrytelse, en typisk hemmelig forbrytelse, er jo seksualforbrytelsen. Da å få barn utenfor ekteskap er en slik hemmelig forbrytelse som det er vanskelig å oppdage, det er vanskelig å stille folk til ansvar, og dermed ramme Guds vrede desto hardere. Dette er blant annet bakgrunnen for oppbyggingen av politi. Den, da vi kan kalle den første på en måte politistyrke i København, det er eldre kvinner som blir ansatt av kongen for å gå rundt i Københavns gater på begynnelsen av 1600-tallet for å se om de ser unge kvinner som ser ut til å ha blitt gravide, spesielt og unge tjenestejenter som ikke er gift. I så fall så hadde de rett til å ta dem inn, ikke til avhør, men for å melke brystet deres for å se om de virkelig var gravide. Dette er på en måte den første oppsøkende virksomhet som politi på en måte gjør i det dansk-norske riket. I Norge hadde vi ikke ansett slike kvinner. Her var det prestakonene sin oppgave å spotte de unge kvinnene som kunne ha blitt gravide utenfor ekteskap for å ta dem inn og melke brystet deres. Så langt gikk altså dette. Og at det her nå var forbrytelsen han var opptatt av, synder og ikke eiendomsspørsmålet, da ser han av at det faktisk er menn som har seksuell omgang utenfor ekteskap, som først blir ilagt de nye straffesanksjonene, de nye høye bøtene, mens kvinner først kommer et par tiår etterpå. Nå handler det altså ikke om eiendom, slik det i stor grad gjorde i mellomalderen, nå handler det om synd. Og bøtene, de ble store. En mann som fikk barn utenfor ekteskap, han skulle betale 12 riksdaler i bot, en kvinne 6. En ku på det tidspunktet, og en ok gar hadde ikke så mange kyr, et par stykker i alle fall, den kostet om lag 4 riksdaler. Så for en mann så måtte han altså betale samme summen i bot som 3 kyr omtrent.
Viktigere for å måle verdi er hva disse hadde i årslønn. Fordi disse bøtene rammer jo først og fremst de fattigste. De som var gardjente og ble gravid utenfor ekteskap, de ble jo gift. Og det var jo fordi de representerte en viss grad av formue som gjorde de til et attraktivt gifte. Det er de fattige jentene og de fattige guttene som ikke ble gift, som må betale disse bøtene først og fremst. Og en tjenestegutt på 1600-tallet, han hadde en årslønn på ca. 6 riksdaler. Nå varierer det litt fra landsdel til landsdel. Det var lavt i Sogn og Fjordane, høyt i Finnmark for eksempel, men sånn omtrent 6 riksdaler. Altså, straffer for seksuell omgang utenfor ekteskap, det var 2 årslønner for en tjenestegutt. En tjenestejenta måtte betale 6 riksdaler i bot, det var altså bare halvparten av det mannen måtte betale, men hun hadde også lågere årslønn, ca. 4,5 riksdaler i snitt i Norge på 1600-tallet. Så mer enn en årslønn i bot for seksuell omgang utenfor ekteskap. Da var det mange av disse som hadde vanskelig for å betale. Og da var reaksjonen at du skulle stå i gapestokket. 1-3 søndager på rad. Da er det vi i dag kaller for shaming. Det var rett og slett å henge ut synderen, gjør det opelyst for hele samfunnet at vedkommende hadde brutt moralnormene, men også utsett samfunnet for fare ved å utløse Guds vrede ved å få ha seksuell omgang utenfor ekteskap. Og på toppen av det hele innfører en etter hvert at de som har hatt seksuell omgang utenfor ekteskap, de skal stå åpenbar skrifte, er termen de bruker. Da vil si at du blir hentet ut av gapestokken, tatt inn i kirken under gudstjenesten, tatt helt fram i skipet i kirken. Du får ikke komme inn i koret, men du står fram i skipet med bødd hoved og ber om alle sin tilgivelse for at du har hatt seksuell omgang utenfor ekteskap. Og hvorfor må du be om tilgivelse? Jo, det er jo nettopp fordi du har sett hele lokalsamfunnet i fare med å utløse Guds vrede på grunn av synd du har gjort deg skyld i. Dette er viktig for å forstå den konsekvensen disse reglene skal få, nemlig barnedrap. Barnedrap er rett og slett kvinner som dreper sitt spedbarn for å skjule at de har fått barn utenfor ekteskap, slik at barnet forsvinner ut og de kan fortsette livet som før. Noen vil jo føre barnedrap helt tilbake til mellomalderen, blant annet med å vise til lovet for borgerting og eidsgiverting som er skapt på kanskje sent 1000-tall, men i alle fall 1100-tallet. Da tror jeg er feilslutning. Vi finner regler, både for borgerting og eidsgiverting, altså områder rundt Oslofjorden og Indre Østland, som gjelder kvinner som en mistenker for å ha tatt liv av sitt eget barn etter fødselen. Men, og det er veldig viktig, at en kaller disse lovene dette for hedendom. Det er hedensk oppførsel, og etter lovene for borgerting, området rundt Oslofjorden, så skulle slike kvinner forvises til hedensk land, typisk Baltikum. Og det er fordi dette må ses i samband med forbud mot barneutbering. Både barneutbering og kvinner som tar livet av barnet sitt rett etter fødsel, det var rett og slett en måte å kontrollere barneflokken på, som hadde vært mulig i hedensk tid, men som ble totalt forbudt med kristne. Så dette er altså ikke for å skjule et barn født utenfor ekteskap. Disse reglene rammer kvinner like mye som er gift og får barn i ekteskap, som de som får barn utenfor ekteskap. Og det er altså en hedensk tradisjon som kirken forsøker å bekjempe. Barnedrap kan nok ha forekommet i mellomalderen, men som et samfunnsproblem som det er behov for å lovregulere og ha sanksjoner imot, så hører det først og fremst 1600-, 1700- og 1800-tallet til. Men i de 3 århundrene, og i alle 3 århundrene, så var barnedrap den største drapskategorien i Norge. Det vil si at de som oftest ble drept var spedbarn, drept av deres eiermor, rett etter fødsel. Og dette kan bare forklares med de forferdelige reaksjonene og konsekvensene reaksjonene fikk når kvinner fikk barn utenfor ekteskap. En ting er den umulige boto, da hun stod i gapestokk, da hun stod åpenbart skrift og ble utskjemt for hele lokalsamfunnet. Men like viktig er jo hva som skjer med barnet. Hva skjer med et barn født utenfor ekteskap? De aller fleste mødrene som lir denne skjebnen er altså fattige. Gara jentene som fikk barn utenfor ekteskap, de ble gift, og barnet ble født i ekteskap, fordi de har formue. Det er de fattige kvinnene som får det store problemet. Vel, barnet, da kan de behalde. Det er veldig problematisk.
For det første, en kvinne med et barn født utenfor ekteskap som søker tjenester som tjenestejenta, hun har vanskelig for å få jobb. Årsaken er jo at folk vil ikke ha synd inn i huset. Når du tar synd inn i huset, så risikerer du jo Guds straffe. Hvis en slik kvinne får tjenester, så er det slik at hvis hun beholder barn hos seg, så får hun ikke lønn. Hun får kost og logi, men hun får ikke lønn. Det betyr at kvinner har ingen mulighet i fremtiden for å legge seg opp kapital for å gjøre seg selv til et attraktivt gifte, og hun vil gå som tjenestejenta uten kapital, men med kost og logi, til ungen flytter ut, som regel i 12-årsalderen. Alternativet er jo å sette vekk barnet. Har du søsken med noenlunde kapital, har du foreldre som lever med kapital, ja, så setter du ungen vekk til deg som kan ta vare på. Selv når du gjør det, så ser vi at fattige jenter ofte har fattige søsken og fattige foreldre. De har dårlig råd selv, så selv om ungen blir satt vekk og kommer i oppfostring hos nære slektninger, så frister de et tilvære med veldig tidlig arbeid. Når vi finner tjenestegutter og tjenestejenter som gjeter sauen opp i fjellet når de er bare 5-6 år gamle, så er det ofte disse ungene vi finner i en sånn posisjon. Alternativet var jo å sette det vekk til noen andre, og det var en helt liten geskjeft. Kvinner kunne reise til byen, på Vestlandet var det jo spesielt Bergen, og så kunne de inngå en avtale med jekteskippere som kom til byen. Jekteskippere kom med fisk fra Nord-Norge. Fiskeindustrien den er veldig arbeidsintensiv. Du har alltid behov for mye arbeidskraft i sesongene. Da fanns det ikke så mye folk i Nord-Norge. Og det betydde at jekteskippere de var interessert i å ta med seg unger født utenfor ekteskap opp til Nord-Norge etter å ha levert fisk i Bergen som arbeidskraft. Og da kunne de altså inngå en avtale der kvinner ga ifrå seg barnet til en jekteskipper. Hun lovte at barnet skulle jobbe gratis frem til fylte normalt 15 år, av og til 12 år, deretter for halv lønn frem til 21 år, og deretter ved fylte 21 år var barnet fri av kontrakten og kunne jobbe for hvem den ville med hva barnet ville. Slike unger finner vi fra Nordland og oppover helt til Finnmark. Og en har et eksempel fra 1760-tallet fra Senja, der en slik jakteskipper ikke har mindre enn 11 unger som han har hentet fra Bergen opp til Senja for å jobbe i fiskeribedriften hans. Så dette var som sagt en heil geskjeft og slett ikke vanlig. En slik unger frister jo ikke en særlig god tilværelse. Av og til kunne de bli godt behandlet, ofte dårlig. De var ren arbeidskraft ifra de var bitte små. Derfor er det at kvinner ofte, all for ofte, skjuler graviditeten og tar deretter liv av barnet straks det født. Det er for å spare ungen for lidelse, og det er for å spare seg selv for lidelse. Dette er altså barnedrapet. Det er en forferdelig hendelse, men det var altså ikke helt uvanlig. Det var såpass vanlig at det ble opplevd som et stort samfunnsproblem når vi kommer ut på 1700-tallet. Og det er bakgrunnen for en ganske revolusjonerende lov som kommer i 1763. Det er en lov som gjelder for hele Danmark-Norge, og den innfører en plikt for barnefedre til å betale barnebidrag. Ideen er altså en kvinne som får barn utenfor ekteskap, hun skal ha hjelp til å fostre opp barnet. Og summen hun skulle få hos faren var egentlig ganske stor, sånn at strengt tatt så kunne hun nesten greie seg uten selv å gå i tjenester. Dette forandrer ting fullstendig i utgangspunktet. Motivasjonen kom fra en blanding av pietisme og kameralisme. Pietisme er religiøs retning, en innenfor protestantismen, som vekser fram i Nord-Tyskland ifra. På andre halvdelen av 1600-tallet, kommer til Norge på 1690-tallet, og skal være virksom til i hvert fall ut 1740-tallet. Pietisterne var voldsomt opptatt av individuell frelse, og som en del av dem får folk ut av en kriminell løpebane og inn i samfunnsnyttig virksomhet. For å oppnå dette hadde de mange ulike sosiale tiltak. Et av dem var Waisenhus. Waisen, det er tysk for et foreldreløst barn, og Waisenhus var rett og slett barneheima, der du også kunne ha barn født utenfor ekteskap av en enslig kvinne. Disse fikk du bygde rundt omkring i Tyskland, senere i Danmark og i
i Norge, og rett ved Nidarosdomen i Trondheim står fremdeles restene av et Weissenhus bygd på 1700-tallet der i byen. Så disse Weissenhusene er ett virkemiddel for å hjelpe slike barn. Der fikk de en viss utdannelse, de lærte å lese og skrive og rekne, og så lærte de ofte et håndverk. Men barnebidrag var et enda mer radikalt grep. I 1763 har pietismen begynt å avta som samfunnsvirkende og politisk faktor, da så erstatter denne kameralisme. Kameralisme, det er ingen som vet hva det er i dag. Det var en merkelig vitenskap som vokste fram på 1600-tallet, og egentlig en blanding av teologi, sosialantropologi, samfunnsvitenskap, historie og juss. Og derfor så er den glemt i dag, fordi alle disse greiene er blitt sine egne vitenskaper, men på 1600-tallet var kameralisme en viktig vitenskap. Og kameralistene var på et ikke-religiøst grunnlag veldig opptatt av at barn født utenfor ekteskap, de kunne ofte ikke et håndverk, derfor tydde de til kriminalitet, og så ble de en belastning for samfunnet i stedet for en velsignelse. Og det er nok først og fremst denne kameralistiske tankegodset, som har tatt over en del ideer fra pietismen, som er bakgrunn for loven fra 1763. Loven bestemte altså at fedre skulle betale barnebidrag for barn de fikk utenfor ekteskap. Det var futen, altså den lokale påtalemakt, som skulle sikre at så skjedde. Og deri ligger litt av systemet sin svakhet. Nemlig da at det var påtalemakten som fikk en ekstra arbeidsoppgave, som den egentlig ikke ville ha, som gjorde det vanskelig å gjennomføre, i tillegg til at kinn var futen. Futen var alltid en mann. Han forstod mye bedre barnefaren sin situasjon, som ville gjerne slippe å betale barnebidrag, enn kvinnen sin situasjon, som var ganske avhengig av barnebidrag. Det betyr ikke at loven ikke var virksom. Vi finner et par saker i Norge som viser at den betalte barnebidrag. Første sak finner vi allerede i 1769, da Guroe Olsdatter får barnebidrag fra Johannes Andersen etter at han hadde gjort henne gravid. Litt mer om selve innholdet i denne ordningen, slik den ble praktisert, får vi en sak fra Hardanger fra 1772. Da er det Ingeborg Larsdatter som gjør gjeldende et krav mot barnefaren Haldor Larsen Storefosse. Storefosse er forresten den gaven den nålevende store forfatteren Jon Fosse opprinnelig kom ifra, den ligger i Strandebarn i Hardanger. Men det er en digresjon. La oss komme tilbake til selve saken. Ingeborg Larsdatter gjør krav om å få farsbidrag. Da har hun altså et krav på etter loven fra 1763. Men sorenskriveren spør allikevel folk på tinget hva er vanlig i slike saker. Og da svarer tingalmuen at det vanlige er at faren betaler 7 riksdaler i året ifra barnet 1 til 3 år, og deretter 6 riksdaler ifra barnet er 4 til 12 år. Det er en høg sum, en veldig høg sum. I tillegg til at en ser at praksis i Hardanger var at det ble betalt barnebidrag til barnet var 12 år, mens loven bare setter en plikt til å betale barnebidrag til barnet var 10 år. Så vi ser at loven egentlig ga kvinner ganske gode rettigheter når den ble faktisk brukt, og da var alt for sjeldent. Men vi har altså saken. I tillegg til at det gjorde kvinner i stand til å fostre opp barnet sitt, så ga det også kvinner en mulighet til å ikke gifte seg med barnefaren. Bøtene for seksuell omgang utenfor ekteskap var altså for menn 12 riksdaler, for kvinner 6 riksdaler. Men de ble halvert dersom de gifte seg. Det var jo en veldig intensiv for de to til å gifte seg, så bøtene ble mer overkommelige. I 1801 har vi en interessant sak. Det er Ågot Haldorsdotter, som for 2 år siden, i 1799, fikk et barn utenfor ekteskap. Futen har vært litt sendrektig, og først i 1801 krever han inn bøtene. Og når barnefaren står der om å betale 12 riksdaler i bot, så skunder han seg til å fri til Ågot Haldorsdotter, og spør om hun ikke vil gifte seg med. Hun sier blankt nei. For det første så synes hun det er rett dårlig gjort at han først frir til henne etter 2 år, og når han etter han har fått et krav om å betale den høye boten. For det andre, sier hun, så synes hun generelt han er en tosk, og hun vil ikke gifte seg med. Og det hadde altså ikke vært mulig hvis hun ikke følte seg rimelig trygg på at hun kunne få barnebidrag ifra barnefaren. Han var nemlig slettest ikke uformuende, og hadde absolutt kapital til å betale henne
årlig da hun hadde krav på etter loven fra 1763. Så det er også et viktig aspekt ved loven. Problemet er altså at den blir alt for sjelden brukt. Da gjorde at den i Norge i 1821 lager en ny lov om barnebidragsplikt som innskjerper kravet. Nå gjør han det slik at når en barnefar ikke betaler barnebidrag, så skal han bli sett i tvangsarbeid. Og så skal lønnen for arbeid han gjør under tvang, da den skal gå til kvinnen, til han frivillig begynner å betale barnebidrag. Det er ingenting galt med intensjonen. Problemet var at den var så vanskelig å sette ut i livet. En av årsakene er jo bevisproblematikken. Hvordan beviser du at noen er barnefar? Vel, du har to typer gyldige bevismidler i 1821. Det ene er tilståelsen. Altså hvis du oppe har fortalt folk at du er far til en kvinne sitt barn, ja, så må du betale barnebidrag. Alternativ 2 er to vittner, og det er påfallende sjelden at en har to vittner til et samleie, så det var nesten aldri relevant. Da er det bare tilståelsen igjen. Da betyr at en hver barnefar som ikke ville betale barnebidrag, måtte rett og slett nekta for å ha et samleie med kvinner, og tilby seg å sverge eid på det. Gjorde en da, var en fri alt tiltale. Derfor så ser vi at selv om 1821-ordning og loven egentlig har en god ordning for å få inn barnebidrag, så gjør bevisproblematikken at det nesten aldri var aktuelt. Og det gjør at alt for lite blir endret i 1821 i forhold til det som var situasjonen etter 1763. Og problemet er akutt på hele 1800-tallet. Poenget med 1763-loven og med 1821-loven er jo å sette kvinner i en situasjon der de er i stand til å ta vare på barnet sitt. Hvis ikke, så kan du ikke bekjempe barnedrapet som en forbrytelseskategori. Og barnedrap på 1800-tallet er fremdeles påfallende vanlig. Vi har først gode tal fra 1842, og fra 1842 til 1902 behandler Høyesterett over 180 barnedrapssaker. Mest intenst er dette mellom 1842 og 1850, da behandler Høyesterett 66 barnedrapssaker. Det er over 7 saker i året i et land med befolkning på litt over 1 million. Gang da opp med 5, så ville vi altså ha fått behandlet hvert år flere saker hver eneste måned i Høyesterett i dag. Nå skulle tallet gå noe ned, det skulle variere veldig. Det svinger i løpet av hele 1800-tallet. Men vi ser altså at barnedrap fremdeles er den aller største, den største drapskategorien i Norge. Og den eneste måten å bekjempe dette på, da visste den, da var å sikre mor en bedre sosial og økonomisk stilling. Og det store vendepunktet når det kommer til barnedrap, da kommer i 1892. Venstre har nå makta, og innenfor Venstre finnes det en del radikale krefter som ønsker å sikre kvinner som får barn utenfor ekteskap en bedre stilling. Realisere intensjonene bak loven fra 1763 og loven fra 1821. I tillegg så er Arbeiderpartiet stiftet når vi kommer til 1892, og Arbeiderpartiet tidlig ute med å programfeste at kvinner som får barn utenfor ekteskap skal få en bedre posisjon. Forslaget i 1892 er svært omfattende. Det går ut på at fedre skal betale barnebidrag, vil ikke betale barnebidrag, så skal de settes i tvangsarbeid, det er ingenting nytte. Men så kommer noe som er voldsomt interessant. Fedre skal også betale omkostningene ved fødsel. De skal være til stades selv og hjelpe mor, eller de skal betale en jordmor for å være til stades. Altså far blir ansvarliggjort. Tidligere er det kvinner som har båret hele byrden med dette barnet født utenfor ekteskap. Nå blir far virkelig ansvarlig gjort, og på et moralsk og sosialt plan, ikke bare på et økonomisk plan. I tillegg så foreslår hun at barn født utenfor ekteskap skal få far sitt fars navn, de skal altså få bruke hans etternavn, og de skal ta arv etter far. De to siste forslagene, de forsvinner ut ganske tidlig i stortingsdebatten. Det er helt uaktuelt for de fleste stortingsrepresentanter, unntatt de helt radikale, å gi barn født utenfor ekteskap rett til å behandle, få far sitt etternavn og ta arv etter far. Mange stemmer hever seg mot dette. En sier da at denne loven generelt
vil svekke kvinnes sitt moralske ansvar. Enda mer er det folk med statistikk fra Nord-England som hevder at når du gir kvinner slike rettigheter, så blir det en slags business å få barn utenfor ekteskap med rike menn. Menn var altså livende redde for å likestille barn født utenfor og innenfor ekteskap. Så da blir det ikke. Det lengste en er villig til å gå, og det er vanskelig nok politisk, er altså å holde fast ved plikt til å betale barnebidrag, tvangsarbeidsordning jo, men så får en altså innført ordning med at far skal være til stede under fødselen, eller betale, det er mer aktuelt, betale jordmor for å være der, slik at han ble sosialt og moralsk ansvarlig for barnet han var far til. Loven får den konsekvens at kvinner på en måte deler noe ansvaret med far. Og vi ser at i mellom 1891 og 1902 er det bare 4 barnedrap som blir behandlet av Høyesterett i Norge. Sannsynligvis er det bare toppen av pyramiden. Vi må huske at for at Høyesterett skal behandle en barnedrapssak, så må den først bli, barnedrapet må bli oppdaget, den må bli anmeldt, den må bli etterforsket, den må bli tatt ut tiltale, og du må bli dømt i første instans for at du skal kunne anke det. Høyesterett. Det er bare toppen av isfjellet når vi snakker om 4 barnedrapssaker. Men allikevel, da førgående 10-året, så var det 21 barnedrapssaker. Så vi ser at loven fra 1892 har en stor effekt når det gjelder barnedrap. Problemet er jo at den moralske og sosiale oppreisingen som kvinner fikk med loven av 1892, den er viktig, men den bøter ikke på det økonomiske problemet. Det er fremdeles fryktelig vanskelig å få inn barnebidrag, fedre nekter, og de sverger seg fri med eid. Dermed så sitter kvinner der med det økonomiske ansvaret for ungene sine. Veldig ofte må de tidlig ut i arbeid, og de har en rad ad hoc-ordninger for å ta vare på disse ungene. Det er dette som er tema i Ungen av Oskar Bråten fra 1911. Han forteller om hvordan disse arbeiderklassekvinnene i Oslo som får barn utenfor ekteskap, må ut i arbeid nesten med en gang etter fødsel, og så setter de ungen vekk til Hønse Louisa. Hønse Louisa er en slags frivillig guvernanter som passer på for en låg betaling alle ungene til disse kvinnene på dagtid, slik at de ikke trenger å sette dem vekk. Slike ordninger fanns altså. Problemet er bare dødsraten. Da en ser på begynnelsen av 1900-tallet, er at barn født utenfor ekteskap har dobbelt så høy dødsrate de første 2 månedene som barn født innenfor ekteskap. 3. måneden, da nesten alle kvinner måtte ut i arbeid, da øker dødsraten til 3 ganger så høy som for den for barn født innenfor ekteskap. Det økonomiske var altså et problem. Barnedrapet var avskaffet, men barn født utenfor ekteskap dør fremdeles. Dette er det Johan Castberg tar tak i. Han var i utgangspunktet venstre mann, men han ble valgt inn på Stortinget gjennom sitt eget parti, som er et venstre for arbeiderfolk på Indre Østland. Vi vil vel egentlig ha sagt i dag at han på mange måter er en sosialist. Veldig radikal, opptatt av konsekvensene av industrialiseringen, og spesielt de konsekvensene han fikk for kvinner og for barn født utenfor ekteskap. Han har vært i London, studert sosialstatistikk i England, og det er den han tar med seg hjem, og det er han som produserer denne statistikken for barn født utenfor ekteskap og deres dødsrate. Han jobber iherdig for å få en lov som skal likestille barn født innenfor og utenfor ekteskap. Han tar tak i disse forslagene som ble helt skjaltet ut i 1892, nemlig at de skal ta arve til far, og at de skal kunne bruke far sitt etternavn. Det er stor motstand også i Venstre. Han har erklært et lovforslag i 1909. Det kommer aldri til avstemning engang. Motstanden er for stor. Et nytt lovforslag som justisminister i 1912 kommer aldri til avstemning heller. I 1915 blir det stemt over loven. Da er lovforslaget lagt fram januar 1914. På ny sitter Castberg i regjering. Han er ikke justisminister på dette tidspunktet, nå er han sosialminister. Vilkåret for at han skulle gå inn i regjering, og for at hans folk på Stortinget skulle støtte en venstre-regjering, da var at nå skulle hele Venstre, enten de likte det eller ei, støtte lovforslaget hans. Det satt langt inne hos statsminister Gunnar Knudsen, men han gikk med på det.
Dermed i 1914 så har Johan Castberg hele venstre i ryggen når han legger fram lovforslaget for Stortinget. Det betyr ikke at han hadde hele Norge i ryggen, på ingen måte. Da ser vi under høringsrunden. Det var mange som tok til ord mot konsekvenserne av å likestille barn født innenfor og utenfor ekteskap. Igjen blir det trekt fram at dette vil senke kvinnes moralske bevissthet, kvinner vil se det attraktivt å få barn med rike menn, altså alle de gamle argumentene blir hentet fram. Det er 26 bystyre i Norge som uttaler seg om loven. 16 er imot. 10 er for på visse vilkår. Ingen er bare for. Det blir mobilisert i ulike anledninger. Det blir lagt en underskriftskampanje mot å likestille barn innenfor og utenfor ekteskap, som får 20 000 underskrifter. Flertallet er av kvinner. Og så blir det mobilisert motsatt. Det blir mobilisert for at barn født utenfor ekteskap skal likestilles med barn født innenfor ekteskap. Om lag 20 000 skriver under på den kampanjen også. Igjen, flertallet er kvinner. Det var en voldsom mobilisering, det var demonstrasjonstog, det var avisartikler. Og så ble loven stemt over i april 1915, og barn født innenfor utenfor ekteskap blir endelig likestilt. De får rett å ta arve til far, de får rett å ta far sitt etternavn. En innfører også en ordning med at kvinner skal slippe å gå til sak for å få farsbidrag. Fra 1915 av så betaler staten automatisk farsbidrag til alle kvinner som har fått barn utenfor ekteskap, og så har de heller et regresskrav mot far. Det vil si at det er staten som går til sak mot far. Og far kan ikke lenger sverge seg fri med eid. Den muligheten forsvinner. I tillegg så forsvinner også en unnskyldning som mange fedre har brukt. Noen har trekt på skuldrene og sier at det stemmer nok at jeg har hatt samleie med henne i den aktuelle måneden, men da hadde også han og han. Og når du ikke kunne peke på hvem som var faren, så ble det ikke noe farsbidrag. Etter loven av 1915 så ble det slik at alle som hadde hatt samleie med en kvinne i en aktuell måned, de fikk deler på farsbidraget. Var de 5 stykker, så ble det en femdel på hver. Og hvis det var en av de 5 som ikke kunne betale, så måtte de 4 andre betale hans andel. Og veldig effektivt for å få inn farsbidrag. Det betyr ikke at alt forandrer seg. Som sagt, ungen beskriver denne nitriste virkeligheten til kvinner som fikk barn utenfor ekteskap før de Castbergske barneloven av 1915. Den store barnedåpen fra 1925 av Oscar Bråten er jo en komedie og beskriver en helt annen situasjon for disse kvinner. Men det gikk ikke fra tragedie til komedie så fort. Det var fremdeles en god del offentlige tjenestemenn som ikke likte den nye ordningen. Et eksempel på dette har vi i praksis til lensmannen i Fana på Nesttun utenfor Bergen. Han gjorde det slik at hvis en kvinne gjorde gjeldende et barnebidragskrav, så hengte han opp en lappe offentlig der han ba barnefaren melde seg. På en sånn lappe, som altså hong offentlig, kunne det stå. Marte Olsdatter påstår at hun på Jonsåkaften klokka 8 hadde samleie med Martin Jonsen. Vi ber derfor Martin Jonsen melde seg for å betale barnebidrag. Punktum. Det er klart at sånt var jo en måte å gjøre at kvinner ikke anmeldte eller gjorde krav på barnebidrag, rett og slett for deres seksuelle rådferd ble gjort tilgjengelig for alle på en offentlig plass. Allikevel så ser vi at når vi kommer til 1925, så har ting forandret seg kraftig. Alle kvinner får altså noen barnebidrag, absolutt alle, de blir betalt av staten. Men det er også veldig mange barn født utenfor ekteskap som får rett til å ta far sitt etternavn, og som tar arve til far. Det er mange færre, da er det. Men det er en stadig økende andel. Dette skal gjøre at kvinner som fikk barn utenfor ekteskap sin status forbedrer seg. Det var lettere for dem å bli gift selv om de hadde barn utenfor ekteskap, og slike barn sin økonomiske situasjon og sosiale status skulle gradvis endre seg. Men vi må huske, det snakker om en veldig gradvis endring, selv om loven gjør en rask endring. Når vi kommer ut på 1960-tallet, er det fremdeles slik at kvinner som får barn utenfor ekteskap, gjennom tidlig svangerskapet reiser til fjerne slektinger før barnet der, reiser tilbake igjen til der de kommer ifra, mens barnet blir igjen og gjennom adoptert vekk. Dette var vanlig. Eller ikke vanlig, men det skjedde fremdeles på 1960-tallet. Den store endringen kommer etter 1968 når vi kommer ut på 1970-tallet.
På midten av 1970-tallet for første gang antallet barn født utenfor ekteskap over 10% uten noensinne å gå ned. I 1985 antallet barn født utenfor ekteskap 20%. Og når vi kommer til 1995, så antallet barn født utenfor ekteskap i Norge 50%, har aldri vært under 50% siden. I dag så er det ikke noe sosialt stigmatiserende å være født utenfor ekteskap. Det er faktisk det normale. De fleste er jo da født i samboerskap, men det betyr ingenting. Da å være en løsunge eller et uekte barn, slik en var tidligere, det er det ingen som snakker om lenger. Men det er altså en utvikling som er bare en 40-50 år gammel. Så selv om det er over 100 år siden de Kaspersske barnelovene forandret den juridiske stillingen til kvinner født ut, barn født utenfor ekteskap og mødrene deres, så den sosiale endringen, den skulle langsomt komme senere. Så den store barnedåpen er nok litt vellystig i forhold til de sosiale realitetene, mens ungen fra 1911 nok er en ganske god sosialrealistisk skildring av hvordan tilhøver var for kvinner som fikk barn utenfor ekteskap i Oslo før 1915. Men loven av 1915 skal, selv om den ikke føre til den store lykken i den store barnedåpen med en gang, på sikt ha den følgen. Og det var en viktig lov. Det var den første av sitt slag i verden. Den var helt radikal. Og den ble spredt til andre land via norskamerikanere. Fordi i USA satt det norskamerikanere i ulike delstater i Midtvesten og leste norske aviser. Og de så lærte om loven. Og i området rundt i og rundt Chicago er faktisk den andre plassen i verden at barn født utenfor ekteskap blir likestilt med barn født utenfor ekteskap, mye på initiativ av norske immigranter. Senere skal den spre seg til resten av Midtvesten, og på grunn av et lite paradoks, ifra Midtvesten av USA til hele USA, og samtidig til Kina, som er faktisk ganske tidlig ute når det gjelder likestillet barn født innenfor og utenfor ekteskap. Og derifra så skal den spre seg til hele verden. Men det går sent. Barn født innenfor og utenfor ekteskap blir ikke likestilt i resten av Norden før etter 2. verdenskrig. Og det er etter 2. verdenskrig, når vi kommer ut på 70-tallet, 80-tallet og 90-tallet, at denne likestillingen kommer til Tyskland, Østerrike og i Frankrike. Og i Frankrike er den ikke helt gjennomført fremdeles. Så i 1915 fikk han altså en ekstremt radikal lov, men som også skulle vise vei for resten av verden. Men den virkelige storheten ligger ikke i det. Storheten ligger i det, som Castberg selv sa. Den gjorde slutt på 1000 års urettferdighet. Takk for meg.